Per Øyvind Sandberg kjenner Åker gård på Hamar nesten bedre enn sin egen bukselomme. Ja, her er vi jo i salongen på hovedhuset på Åker. Her har Olav V. Han overnattet jo her på Åker da han var på idrettsstevner, enten på ski, løp i Vangsås eller skøytebane på Hamar idrettsplass. Så her har hygget seg om kvelden sammen med adjutanter og andre gjester. Nå har den pensjonerte statsarkivaren skrevet ferdig første bind av boka om det gamle krongodset. Et prosjekt som har gått i arv. En av mine forgjengere, Gunnar Kristiansen, han var her i 1929 og reddet arkivet på eiendommen for den eieren som da hadde det. Han var litt irritert over at han måtte gå fra gården og hadde båret ut hele arkivet og skulle tenne til. Og da kom statsarkivar Kristiansen og reddet arkivet, og det er Åker-arkivet er i dag på nasjons- og verneliste, så selve den prestasjonen var jo bra da. Og så ville Kristiansen skrive en historie om Åker gå på grunnlag av arkivet. Ja, han gjorde det, men det ble ikke fullført, slik at det manuset gikk videre til hans etterfølger og min forgjenger, som heter Jan Olstad, som fikk i oppdrag å gjøre noe med manuset, men han fikk ikke tid til det. For da skulle det gå i arv da, til neste statsarkivar, da var det min tur, og da fikk heller ikke jeg gjort noe med det, for jeg ble pensjonist. Hvor viktig har Åker gård vært i nasjonal sammenheng? Ja, nå er det litt vanskelig å si det, men det er jo en gammel gård som har hatt betydning, i hvert fall for Innlandet, og særlig på 1500-1600-tallet, da nasjonen bygde opp forsvaret mot Sverige, av denne grensemarkeringen. Da bodde jo denne øverste offiseren som hadde ansvar for forsvaret i Sør-Norge, han bodde jo her på Åker og hadde da i oppdrag å komme med planer med et skikkelig grensevern. Han heter Georg Reichwein for øvrig. Per Øyvind har vært på Åker gård et utall ganger og tenkt mye på hvordan livet var på Storgården. Et maktsenter både for økonomi, religion og politikk, intriger og dramatikk. Det var kamper her, og særlig i perioden før 1100-tallet, altså den såkalte småkongetida, da var det veldig mye bråk, og du ser disse arkeologiske funnene her består veldig mye av våpen. Se på den der du, det er verdens eldste revolver, produsert i 1597, tilhørte Reichwein, som da bodde her på Åker og var her, så det var Reichwein. Det er en litt morsom historie om han. Da kongen han forlangte at de øvre offiserene skulle rake skjegget, og det måtte jo Reichwein finne seg i, men da feltskjæreren kom og skulle ta han skjegget, så sa han at du kan barbere meg, sa han, men røre mine mustasjer, da stikker jeg kniven i deg. Og han trodde ikke han, for han var kjent for å leve som han sa. Så det er jo en del episoder som disse soldatene som var her, de skulle jo være ugifte i den perioden de var soldater fra 18 til 30 år, men det var jo ofte at naturen gikk over opptuktelsen, da, så de hadde jo litt innledet noe forhold til tjenestejentene her. Og da ble det jo resultater, men det var slik i den tid at ble det barn av et samleie som har foregått på en offentlig eiendom, en statlig eiendom, så var bota dobbelt så stor som på en annen eiendom. Men hvis disse som da ble dømt til bøter var villige til å gifte seg, så ble motet halvert. Så det var jo, det har nok foregått litt av hvert, for å si det sånn. Du ser her at det er blåst opp dokumenter fra Åkerarkivet. Her ser du altså Rognebergakevitten. Rognebergakevitt, ja. Ja, og den er såpass omfattet at du må nesten ribbe et helt kjær for å få sånn bær nok. Jeg har smakt det. Det var surt og jævlig, men det var jo alkohol da. Det var det viktigste. Det var det viktigste. Hva nytt kan du bringe i boka di? Boka har jeg konsentrert meg veldig mye om grunnleggingen av Hamar. Altså, jeg er flere som har vært påpekt dette til. Jeg prøver å bygge ut argumentasjonen for at Harald Hårråde, som anla Hamar som en strategivalg for å bygge opp en ideologi i Norge og samle Norge på nytt. Historikerne i dag er jo enige om at det er Harald Hårråde som er den store nasjonsbygger. Og det gjorde han gjennom å anlegge byer eller utvikle byer. Han har jo fått æren for å anlegge Oslo. Han bygde altså en ny kongsgård og en ny kongskirke og rundt opp forhold til Klemenskirken. Og det samme gjør han i Trondheim og begynte jo på samme måte her i Hamar. Han altså
antagelig bygde en steinkirke på i Vangkirka og bygde altså en liten trekirke på Domkirkeodden og etablerte en kongsgård der, så at en bevisst strategi i nasjonsbyggingen. Det det ene punktet som jeg bruker mye tid på, så bruker jeg mye tid på 1600-tallet, hvor da den Reichwein får i oppdrag på kongens vegne og bygger opp et grenseforsvar med og reiser mye langs grensen, formelt være på jakt, som det står, men det jo ren spioneri. Bygde altså opp og foreslå at festningen på Kongsvinger og Kristiansel i Elverum også skulle bygges som forsvar mot arvefienden Sverige da. Det tidligere maktsenteret på Åker med et golvareal på flere tusen kvadratmeter ligger i dag så godt som tomt og ubrukt. Flere planer har vært lansert for eiendommen, for eksempel å flytte statsarkivet i Hedmark og Oppland dit, men planene er i beste fall lagt på is etter at myndighetene blant annet mente det ville koste for mye. Jeg synes jo det størselig for at så fin eiendom ikke da har noe aktivitet rundt seg. Det er det jeg har å si i denne sag. Er du redd for at eiendommen skal rotne på rot? Ja. Jeg bruker ikke si det mer. Jeg er redd for det.